Jeg skal vise hvordan man kan tegne denne grafen for Fahrenheit og grader. Y er lik 1,8 x pluss 32. Husk punktum. Så står det fornuftig utsnitt av grafen er første ting man må passe på. Her kan vi si at, la oss si at den skal brukes på vanlige grader. Vi kan putte inn grader mellom minus 20 og pluss 30. Så da kan vi for eksempel dra på aksen sånn. Og så ser vi at vi vil ha grafen inn på en eller annen måte. Sånn. Cirka mellom 20 og 30. Så ser vi på, da har vi fått noe som kanskje er et fornuftig utsnitt. Navn på akser, høyreklikke, grafikkfelt. Kommer man inn hit, så har man trykket feil. Da går man hit, innstilling grafikkfelt. Navn på x-aksen, x, eller i dette tilfellet Celsius grader. Og navn på y-aksen, y eller Fahrenheit. Så ser vi navn på funksjonen, da kan man dra den inn. Hele funksjonen inn i bildet. Alle navn må være så store at de er lesbare. Da er det ofte størrelse 18 for eksempel et godt tips. Det kan hende at når man har kommet hit, så har man lyst til å gjøre litt penere også. Den F-en trenger jo ikke dobbelthoppe. Trykker her. Skjult, så har vi navnet der. Og så ser vi at nå mistet vi en del minusverdier. Kanskje man har lyst til å zoome ut litt. Nå brukte jeg musehjulet. Det kan også brukes. Hvilke verktøy vi har brukt, det blir i tilfelle hvis vi for eksempel skal finne skjæringspunkter eller andre ting. Og svarsetninger er også viktig.